Årets verdige vinner i vår spesialstasjon nummer 41, Felix Moss. Årets vinner i årets Kikkerbro går på sin syvende sesong for Sparta. Han er ekte sarping og hadde i fjorårssesongen en redningsprosent på 90,65. Tjenestegjort både i Allsvenskan og i tysk hockey. Nummer 12, Mikael Berg.
For det er egentlig kommer. Han kommer opprinnelig fra Norrland og har de siste fem sesongene spilt i Amsterdam for Skellefteå. Og nå sist for Halmstad Hammers, der han noterte seg for 30 poeng nå sist sesong. Han 27 år gammel og skal spille som meget tro på kompetensspill. Han gjør det utrolig for seg i alle aspekter av spillet. Han gjør det slutt at det går i ytter og bra skutt. Og det Nummer 20